Hvordan går det på jobb? Hvordan går det på jobb? Det går veldig bra. Det går veldig bra. Er du opptatt nå? Er du opptatt nå? Nei, jeg har litt tid. Nei, jeg har litt tid. Kan du hjelpe meg med dette? Kan du hjelpe meg med dette? Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Har du sendt e-posten? Har du sendt e-posten? Ja, jeg sendte den i morges. Ja, jeg sendte den i morges. Når er møte? Når er møte? Møtet starter 9:00. Møtet starter 9:00. Er rapporten ferdig? Er rapporten ferdig? Ja, den er klar. Ja, den er klar. Kan vi snakke sammen senere? Kan vi snakke sammen senere? Ja, etter lunsj passer fint. Ja, etter lunsj passer fint. Hvem jobber med dette prosjektet? Hvem jobber med dette prosjektet? Anna og Erik jobber med det. Anna og Erik jobber med det. Har du tid til et møte? Har du tid til et møte? Ja, jeg er ledig 2:00. Ja, jeg er ledig 2:00. Hvor er sjefen? Hvor er sjefen? Hun er i et møte. Hun er i et møte. Kan du skrive ut dette dokumentet? Kan du skrive ut dette dokumentet? Ja, jeg gjør det nå. Ja, jeg gjør det nå. Har du lest rapporten? Har du lest rapporten? Ja, jeg har lest den. Ja, jeg har lest den. Når er fristen? Når er fristen? Fristen er på fredag. Fristen er på fredag. Kan du sende filen til meg? Kan du sende filen til meg? Ja, jeg sender den straks. Ja, jeg sender den straks. Hvordan gikk presentasjonen? Hvordan gikk presentasjonen? Den gikk veldig bra. Den gikk veldig bra. Har kunden svart? Har kunden svart? Ja, vi fikk svar i dag. Ja, vi fikk svar i dag. Er kontoret åpent? Er kontoret åpent? Ja, det er åpent. Ja, det er åpent. Kan du delta på møte? Kan du delta på møte? Ja, jeg kan delta. Ja, jeg kan delta. Trenger du hjelp? Trenger du hjelp? Ja, litt hjelp hadde vært fint. Ja, litt hjelp hadde vært fint. Hvilken oppgave jobber du med? Hvilken oppgave jobber du med? Jeg jobber med budsjettet. Jeg jobber med budsjettet. Har du snakket med kunden? Har du snakket med kunden? Ja, vi snakket sammen i går. Ja, vi snakket sammen i går. Er alt klart til møte? Er alt klart til møte? Ja, alt er klart. Ja, alt er klart. Kan du forklare dette? Kan du forklare dette? Ja, gjerne. Ja, gjerne. Har du oppdatert dokumentet? Har du oppdatert dokumentet? Ja, jeg oppdaterte det nettopp. Ja, jeg oppdaterte det nettopp. Hva syns du om forslaget? Hva syns du om forslaget? Jeg syns det er en god idé. Jeg syns det er en god idé. Kan vi flytte møtet? Kan vi flytte møtet? Ja, det går fint. Ja, det går fint. Når begynner arbeidsdagen din? Når begynner arbeidsdagen din? Jeg begynner 8:00. Jeg begynner 8:00. Når slutter du i dag? Når slutter du i dag? Jeg slutter 4:00. Jeg slutter 4:00. Har du mottatt fakturaen? Har du mottatt fakturaen? Ja, jeg mottok den i går. Ja, jeg mottok den i går.
Kan du ta en titt på dette? Kan du ta en titt på dette? Ja, jeg ser på det nå. Ja, jeg ser på det nå. Hvor lenge varer møtet? Hvor lenge varer møtet? Det varer omtrent en time. Det varer omtrent en time. Er prosjektet i rute? Er prosjektet i rute? Ja, vi følger planen. Ja, vi følger planen. Hvem skal presentere? Hvem skal presentere? Maria skal presentere. Maria skal presentere. Har du lagret dokumentet? Har du lagret dokumentet? Ja, det er lagret. Ja, det er lagret. Kan du ringe kunden? Kan du ringe kunden? Ja, jeg ringer med en gang. Ja, jeg ringer med en gang. Er det noe nytt? Er det noe nytt? Ja, vi har fått nye opplysninger. Ja, vi har fått nye opplysninger. Har du sendt invitasjonen? Har du sendt invitasjonen? Ja, alle har fått den. Ja, alle har fått den. Trenger vi flere ansatte? Trenger vi flere ansatte? Ja, vi trenger en til. Ja, vi trenger en til. Kan du oppsummere møtet? Kan du oppsummere møtet? Ja, jeg sender et referat. Ja, jeg sender et referat. Er systemet i orden nå? Er systemet i orden nå? Ja, det fungerer igjen. Ja, det fungerer igjen. Hvem er ansvarlig for prosjektet? Hvem er ansvarlig for prosjektet? Lars er ansvarlig. Lars er ansvarlig. Kan du jobbe overtid i dag? Kan du jobbe overtid i dag? Ja, det kan jeg. Ja, det kan jeg. Har du noen spørsmål? Har du noen spørsmål? Nei, alt er klart. Nei, alt er klart. Når skal rapporten leveres? Når skal rapporten leveres? Den skal leveres i morgen. Den skal leveres i morgen. Er du ferdig med oppgaven? Er du ferdig med oppgaven? Ja, jeg er ferdig. Ja, jeg er ferdig. Kan du sende meg lenken? Kan du sende meg lenken? Ja, jeg sender den nå. Ja, jeg sender den nå. Hvordan går prosjektet? Hvordan går prosjektet? Det går etter planen. Det går etter planen. Skal vi ta en pause? Skal vi ta en pause? Ja, det høres bra ut. Ja, det høres bra ut. Kan du delta digitalt? Kan du delta digitalt? Ja, jeg kan bli med på nettet. Ja, jeg kan bli med på nettet. Er alt klart for i dag? Er alt klart for i dag? Ja, vi er klare. Ja, vi er klare.